Her bor vi og driver gård. Det er her ungene samles, og har det fryktelig kjekt. Ja, bra, Mina! Denne lille flekken har gitt vanvittig med glede. Den er vel 3 år nå, og blir bare mer og mer brukt. Men husker dere hva vi gjorde til å begynne med, og på oppvarmingen her? Ja, bra, Markus! Nå holder vi på med litt 1 mot 1, 2 mot 2, 3 mot 3. Og så skyder jeg i mål. Her er det litt forskjellig. Vi trener 2 lag, så det er litt unger for begge de 2 lag. Og så litt andre som er hjemme på ferien. Nei, det er en veldig fotballinteresse i familien. Både meg og kona og alle 3 ungerne. Da må vi ha noe her oppe. Det er fordi at vi elsker fotball. Ungene liker fotball, og vi trener for dem. Liksom, vi syns òg det er kjekt å bidra til å være med og videreutvikle det. Og så er det jo den idrettsgleden og den gleden det er med å spille fotball.